altså, han er unnværlig egentlig, rett og slett. Han lyser opp uansett om du har hatt en bra eller dårlig dag. Men det snakker om å blø for drakta, og så er det det han gjør som du kan blø for drakta gange 100 da. Han er jo på hver eneste trening jobber dugnad, altså det er jo skikkelig dugnadsjobb det han gjør. Han har vel aldri mottatt 5 øre, han har vel hatt utgifter. Han er der klokka 6 om morgenen, vasker tøyet, henger opp tøyet, alt skal være klart til trening, bananer, alt, kaffe er klart når vi kommer, hver eneste dag, 5 dager i uka. Han gjør alt for den klubben der, alt for alle laga, og sitter alle folka like høyt, så... Nei, han er... Det er vanskelig å beskrive, for han er så fin fyr. Nå er han jo aldri vekk, så vi har ikke fått merke av det nå, men jeg tror nok det hadde vært noe som vi hadde manglet veldig da, altså. Morten, her kan du bli med du også. Ja, så vi får nok folk der inne. Vi lager kanskje en dokumentar som er litt annerledes enn det dere er vant til å se. Kjære Morten, jeg vil bare si at jeg setter veldig stor pris på deg, og hadde ikke vært i Porsche her, hadde det ikke vært for deg. Du er den som lyser opp dagen min hver gang jeg kommer på den grassmatten her. Så jeg vil bare takke for alt du gjør for oss rundt laget, damelaget. Vi er det eneste damelaget i Porsche, og vi setter veldig, veldig stor pris på deg, og ser frem til mange flere år. Morten, jeg må si du er en kjernekar. Du er alt som har med Porsche å gjøre. Fantastisk kar. Du har vært en kjempekar for Porsche i alle år. Jeg har hatt en del med deg å gjøre. Bli godt kjent med deg. Du er en humørspreder, så du holder. Du er godt likt av alle sammen. Og uten deg, så tror jeg faktisk... hva hadde Porsche vært uten deg? Det er ikke godt å si. Kjære Morten, jeg vet du ikke liker det at vi gjør... stas på deg som person, men jeg vet ikke om noen som fortjener det mer enn deg. Det er det blåeste jeg vet om. Det er det beste komplimentet jeg kan gi til noen. For å la beina gå. Morten, du er Telemark. Du er Telemark. Du er Telemark. Morten, du er Telemark. Ja, men jeg skjønte jo ingenting. Jeg blir rørt og satt ut, for det er ikke sånn jeg vant det. Jeg liker å være i bakgrunnen og gjøre jobben min, altså ikke være noe fremme i media. Det har ikke jeg noe å gjøre. Ja, faen var det fader, altså. Ja, men tusen takk. Nå må jeg ut. Morten. Tusen takk.